Unnskyld? Jeg kunne bare spørre deg om en kjapp tjeneste. Jeg skal møte dama mi, så har jeg vært og hengt med en annen dame. Og så har jeg bare sagt til henne jeg har vært med en kompis. Så jeg bare lurte på om du kunne bare late som i ett minutt at vi har bare hengt sammen. Hva heter du? Isak. Isak? Hadde du giddet det, eller? Ja, jeg kan hjelpe deg. Tusen takk. Men hjelp meg litt da, fordi dama er fra hjemlandet. Hun klikker alltid på meg, fordi jeg liker andre maver. Hun kommer nå snart, tror jeg. Jeg skal møte dama bare, ass. Men så det er situasjonen, da. Jeg har vært med en annen maver, så skal jeg møte dama. Kan du bare late som om vi har hengt, eller? Bare sånn, vi bare sier vi to har hengt. Nei, vær snill, bro. Vær snill, bro. Nei, det er jo hvor er prank, bro. Halla! Går det bra, eller? Sorry, jeg ble litt sein, ass. Går det bra? Hvem er det? Ja, det er kompis, ass. Vi har bare hengt, ass. Hei. Ja, hun kommer der nå. Hva sa du? Ja, vi var på Max, eller? Ja. Ja. Hva spiste du? Hva spiste du av? Kreolburger. Kreolburgeren, ikke sant? Den var jævla dykk. Halla! Går det bra? Halla! Hei, kjære. Går det bra, eller? Ja. Ja, chilleren. Jeg bare var med Henrik her. Hva heter du? Isak. Isak? Ja. Hei. Hei. Henrik heter jeg. Tibba. Vi har vært... Vi håper det er fly chicken. Det var bra. Ja, det var dritgodt, ass, fly chicken. Du er vegetarianer. Hæ? Ja, men de har sånn... Ja, vegetar. Det er sånn soya-basert. Ja. Har du ikke spist det før? Nei, du vet jo at det er vegetar der, jo. Hyggelig. Ja, hva skjer? Skal vi gå og ta en kaffe, eller? Ja. Ja. Vi bare tok en kaffe her på Baxter. Ja. Så går det... Skal vi gå og finne på noe, eller? Det var jævla hyggelig, ass, for å henge. Ja, ass. Jeg sa jo til deg at jeg var med Henrik i dag. Ja. Så chilleren da. Hvordan var det gjort da? Jeg var med noen venninne først. Ja. Hvem? Koselig da. Hvordan kjente du hverandre? Vi møttes egentlig... Det var vel 3 år siden på festen. Ikke sant? Ja. Her er jo gutten. Det er jo lillebroren til Rami. Men hvorfor svarte du? Er det de du var med i går kveld? Ja, det var de jeg var med i går kveld. Og så det. På Fly Chicken. Ja. Halla. Du gikk feil vei, eller? Nei, jeg skulle hit. Hvem er det? Hvem er du? Det er Ahmed. Vi kjenner hverandre fra barneskolen. Åja, hyggelig. Her snakker du om vi hadde sånn Tinder i kista. Hæ? Ja. Nei. Jo. Du hadde Tinder-date? Nei, vi kjenner hverandre fra barneskolen. Det er kjæresten min. Er du for kjæreste? Faen, hvorfor fortalte meg det igjen? Hva faen, er du utro med meg, eller? Hvem er han der da? Jeg hadde aldri vært utro med deg. Hei. Hvem er han der da? Det er kompisen min. Henrik, vi var på Fly Chicken. Du er vegetarian. Du har faen ikke fortalt meg, Henrik. Er dere kødder dere med meg nå, eller? Jeg hadde aldri gjort det her med deg. Vært utro mot deg med en eller annen person. Hei, en eller annen. Henrik, du kjenner meg bedre enn sånn, så du vet at jeg aldri hadde gjort noe sånn. Jeg er ikke en eller annen. Er du seriøs, eller? Er du seriøs? Har du hukka med dama mi? Jeg spør deg et enkelt spørsmål. Hvis du svarer riktig, så skal det gå greit, og så sender jeg Henrik på deg. Har du vært sammen med dama mi? Hold kjeft! Har du vært med henne? Kan ikke dere to? Har du vært med henne? Ja eller nei? Har du vært med henne? Ja eller nei? Ja eller nei? Ja, vi har vært sammen, ja. Henrik! Hold han! Men hvor er det du har vært egentlig? Jeg var rett oppe. Halla! Hvordan du gikk feil vei, da? Hva skulle du andre veien, da? Hvem er du? Det er en kompis fra barneskolen. Å nei, vi er kompis? Hva snakker du om? Vi... Det er en kompis fra barneskolen. Jeg vet det er et eller annet dere fucker med. Hæ? Hva mener du? Hvem er du, mann? Det er kjæresten min. Det var Henrik! Nei, vi kødder meg ikke. Jeg så hva du driver med. Hva fanger du? Jeg har sett mindre bilder da.